Ja, det ordentlig god stemning ute på gulvet også, ikke bare rundt TV-bordet, og så det noe som heter Dressed for Success, og ja, nå Elvis ikke bare in the building, han også i hånda. Skal vi se. Du kastet Elvis? Gjorde det. For dårlig hånd. I tillegg så sa han at nå ble du intervjuet, så nå skal jeg reise deg. Da måtte jeg bare kaste. Hvordan finner vi på å liksom kle oss på denne måten? Det fest når det main event? Ja, det jo det, men i tillegg så jeg synes det har blitt for lite moro. Først så var det mange som tappte dårlige veddemål og stilt i underlige kostymer, og så hadde vi det morsomt alle sammen. Det litt for lite av det, så jeg synes man bør finne på noe moro og rett og slett ta seg selv veldig lite selvtillig og ja, lage moro. Det det som greia. Det setter vi jo veldig stor pris på. Du har ikke tapt et veddemål, eller? Nei, jeg helt frivillig, og jeg klinker edru, så det ikke noe dårlig veddemål, eller ingenting som årsaken til det her, nei. Det det ikke. Men hendene ser ikke ut som de helt verdt å spille nå. Nei, det har gått litt opp og ned. Jeg hadde grei på tidligere, så har noe over startsjekk, men vi får se. Lang dag, vi får ta det med ro. Det ikke noe hastverk? Ikke noe hastverk, helt tatt. Du får bare kose deg videre da, så får vi ha taken care of business, som det heter. Ja, skal prøve. Takk for det. Lykke til. Takk for det. Ja, vi har altså, Elvis fortsatt i bygningen, og så får vi se om vi ikke klarer å finne noen flere morsomme folk vi kan finne også. Ja, altså det noen da, som klær seg bevisst for å komme på TV-bordet og gjør det aller ypperste de kan. Og det har ingenting med pokerferdighetene å gjøre, men kun kleskoden. Og da vi inne i en hånd her. Vi sjekker. Du har tatt på oss TV-jakka i dag, rett og slett. Ja. Følte den passet i dag. Prøvebildet sto ikke hele veien. Sto ikke til floppen. Nå har du til og med tatt på deg matchende klokke. Ja, må jeg prøve å... Hvordan det med underbekledningen? Den ikke så matchende. Svart-hvitt, det rett og slett analogt, holdt jeg på å si. Men hva tankene om main event? Nei, kommer til dag 2, første mål, så får vi se. Ja, det litt vanskelig å få både lyd og bilde her altså. Det testbildet. Litt ordknapt, men dag 2 altså målet.